er ny. Trønderne er optimistiske for denne sesongen, men har ikke vist sitt beste i treningskampene til nå. Men smilet, det er på plass. Ja, håper det. Ja, da, jeg tror det at vi ble vel litt for seriøse i fjor. Liksom vi skulle fortsette framgangen videre fra 88-sesongen, og det ble kanskje mye... Vi ble kanskje alt for opptatt av det vi gjorde gærent. Og det er viktig i fotball at man ikke gjør da, at man er opptatt av det som går bra. Og vi kan vel si det sånn at fotball, det er klart vi er seriøse når vi holder på, men jeg bruker å si det at selv om vi er det, så er fotball nok så ufarlig. Det må være med humør dere her. Og det skal vi i hvert fall legge vekt på i år. Så du lærte ganske mye du av fjorårssesongen? Ja, vi lærer veldig mye hvert år. Og jeg vil si det at vår måte å spille fotball på innebærer at vi må se liksom først og fremst på det kreative. Og da gjelder det å ta fatt i godsidene til spillerne, ikke sant? Og oppmuntre til å være kreativ. Blir du for alvorlig, for kritiserende, så dreper du kreativitet. Og vi håper at vi skal klare å løse den litt på det i år igjen. Hva er det du strever tyngst med i Rosenborg-laget akkurat nå? Ja, vi har vel vært inne i en slags måltørke vi også. Altså vi har hatt problemer med å lage mange mål. Vi har scoret rimelig bra, men fremdeles så står liksom... skal vi si, det å få til et angrepsspill som da skaper flere avslutninger, flere mål, det sliter vi jo med, og det jobber vi desperat for å få til, å håpe at det kanskje løsner her i dag. En av de gamle gode Rosenborg-støttende Sverre Brandhaug er skadefri og har fått trent godt, og han håper selvsagt å kopiere storsesongen 1988, da Rosenborg tok alt. Ja, det er klart. Vi har selvsagt noe hent på det spillemessige. Resultatmessige har det gått bra mot slutten her nå, og vi har ikke sluppet inn mål, så det tyder veldig godt da, men det er veldig viktig at vi greier også å score mål, for vi har en del ting å spille for på Lerkendal. Vi har mye folk, og dem ønsker vi også skal underholde. Ikke bare at vi skal vinne 1-0, men vi ønsker å vinne fotballkamper og spille veldig god fotball.